Okay. Prøver å se etter bokstaver her, men holder langs veggen her. Jeg har følelsen av at det er et wow! Nei, kanskje ikke. Jeg prøver å kikke igjen. Ganske mange bananer oppi her, da. Lots of bananas. Sånn, her bort også. Oh, fuck. Det var sånn du svømte vanlig, ja. I stedet for å... Det er for å spinne så jævlig. Åh, oh, fuck. Det var det et eller annet... Åh, oh, dæven, de er faen overalt i... Jævla rassør det her. Der er... enden, hvertfall, ja. Nice. Altså, jeg må spinne. Ok. Hvordan gjorde jeg det, egentlig? Hvordan faen gjorde jeg det? Hva fuck var det jeg gjorde for å få det til? Håper ikke det bare var en sånn engangsgreie. Nå har jeg bare ett liv igjen, så hvis jeg dæver nå, så er jeg fucked. Nei, det er kanskje den jeg spinner... Det er den kanskje jeg skal spinne på. Det er det. Ok. Plasserte han seg selvfølgelig. Yeah, fucking shit. Da vet jeg det. Må vente til jeg får litt klart rom her. Kjør, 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 kjør. Skal jeg ha hatt et hjerte nå, ass? Var jeg veldig... Det er bare ett hjerte igjen, ass. Puslebiter da, not bad. Er det et hjerte her nede, please? Fuck. Så faen skal jeg gå igjennom de... Åh! Holy shit. Pow! Ok, ja. Så langt så greit. Checkpunkt i hvert fall, i det minste. Jeg trenger deg, dude. Kom tilbake. Stav, nå har jeg fått mye puslebiter enn på den mappen her i hvert fall. Jeg trenger flere av de, jeg trenger fucking hjerter. Svev ned, der ser jeg puslebit der borte også. Jeg får seriøst ikke det hjertet, ass. Fuck, hva er det som skjer? Der, ja, takk skal du ha. Ok, så må jeg... Var det en eller annen jeg måtte følge nedover her nå, det tror jeg. Og det er de fiskene, ja. Crap. Crap. Det går bra. Null problem. Fuck, jeg svømmer litt for fort for de. Men er det... Det er følelsen av at det er et eller annet under her. Er det inn her? Ja da, jæra, jæra. Kanskje en ekstra puslebit inni her? Kanskje, jeg vet ikke. Jo. Mangler seriøst én. Okay. Det er ikke dårlig. Kanskje jeg faktisk klarer å få alle sammen her, eller kanskje det var den siste? At jeg glipp... Fuck, at jeg glippet en i tidligere. Fuck. Bra, det går bra, det går bra. Men jeg trenger et hjerte til, da. Oh my god! Oh, fuck you, oh fuck you! Jeg trenger ikke å plassere de pufferfishene der i tillegg, altså. Det synes jeg var litt unødvendig. Rett og slett. Nå trenger jeg ikke å ta den der igjen, da. Hmm.
vi prøver igjen. Ja, ok, vi prøver igjen. Get the fuck out of the way. Og det var nesten. Og der er G-en flyttet. Fuck. Det går bra. Det var verdt det. Åh, damn. Vet du, siste puslebiten er den på andre siden her. En bonus game, hvertfall. Ja, det blir jo siste hvis jeg klarer den her nå. What the fuck er det her? Den her er ny. Jesus Christ, what the fuck er det her? Den er doable her, det må bare ikke fuck opp. Så vet du. 9 av 9. Very nice. Vi må bare ta i med det greiene her da. Alle kongbokstavene og alle puslebitene. Very nice. Hi. Neste level i Irate 8. Nå glemte jeg å sjekke det image-greiene som vi fikk på puslebrettet. Jeg får prøve å huske det. Etter jeg er ferdig med det levelet her. Ja, det var litt av en undervannsbane, ja. Det er helt sikkert. Ja, jeg skulle til å si, jeg tror kanskje at det var noe her oppe. Og det var det. Nei, der kom den, vet du. Jeg snakket om den. Men jeg tror jeg bare må skjønne meg på den. Jeg føler at jeg gjør det litt nå. Kanskje. Ja, det gikk bedre nå, hvertfall. Jeg må bare få tak i de siste, da. Ah, fuck. Ah, shit, jeg klarer ikke å... Man går fortere her også, eller? Ja, jeg klarte å skjønne meg litt på det, men så var det de to siste jeg ikke rakk å ta. Jeg liker ikke den, ass. Det var kind of poop. Enda en fucking undervannsbane, ass. Håper ikke det er hele levelet, men... Og her var det bomber også. Undervannsbomber. Ja, ikke sant? Kommer du for nærme de, så pang. Hva var det? Åh, det er et sjømonster her ute. Det er ikke bra. Åh, du! Det var jeg ikke klar over at du skulle gjøre det, da. What the fuck? La-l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 a-
Stant opp her. Gjerra. Gjerro. Korsle biter for meg. Åh, det var veldig dårlig time av meg. Men det greit, for det et hjerte her. Noen sawfish, eller sånn da. Det var jævlig nasty. Det var kanskje noe for å kille alle de. Prøver. Nei. Det gjør vi ikke.
ser vi. Åh, ja vel. Ikke sant. Ikke sant. Sikkert en bokstav i alt det greiene her. Kanskje ikke. Er det et eller annet opp her, eller er det bare at han tar et eget sånt rom? Jeg tror det er det. Et eget rom for de der waypoint-folka. De grisene, og det faller ned, ja. Things are falling apart. Holy shit. Der kom det en ja. Ikke sant, det er blekspruten fra Octodad. Hvis ikke dere har spilt det spillet, så vet dere hva jeg snakker om, men... Åh, ja vel. Åh, din bæsj. Ah, what the fuck. Åh. Jesus, ok. Åh, det er ikke bra. Åh, jeg visste ikke at vi hadde såpass dårlig tid. Pow. Det var dårlig. Oh. Det var Oni, ja. Nice. Bare jeg får bokstavene, så er jeg fornøyd. Nå står det og kikker på meg. Don't look at me! Da bytter opp og ned, tror jeg, hvis jeg husker riktig. Ja. Blir vi. Nå skvise meg inn her, ja. Ja. Åh, oh, fuck. Er det et eller annet her? Nei, det var det ikke, det var det ikke. Og der oppe, ja! Ja, det... Det var ikke inn der jeg prøvde å svømme, men det var heller der det var, ja. I see. Et eller annet hemmelig inni her, da. Det var bare at du kom inn fra denne siden. Og enden. Åh. Dere bytter, ja. Ja. Horslig. Svømmer jeg gjennom her. Ikke noe spennende der. Du er heldig som får så jævla fine rom her, da. Så du kan liksom sette opp den der busen din og... Sette pris på at du er her, altså. Jeg klager ikke at du er her. Det gjør jeg ikke. Sette veldig pris på at det faktisk er checkbooks i det spillet her. Åh, oh, fuck. Enda en sånn greie. Det er nesten en liten bossfight, det greiene her. Walk! Åh, oh, fuck you. Wow, daven! Holy shit, holy fuck! Vær kjapp her, for det kommer noe blekksprut, blekk eller et eller annet som killer vårt, tydeligvis. Her. Ah! Ah, fuck you. Holy shit, holy shit, holy fuck. Oh, det skjer også, oh, ja, ja, det er greit, det er egentlig ikke med nå. Oh! What? Shit! Åja. Oh, pow! Ai, ai, ai. Alt i 12, what the fuck? Alle gode ting er 12, tydeligvis. Heldigvis trenger jeg ikke å spille D-level igjen. Fordi jeg fikk alle kong-bokstavene. Oi, oi, oi. Jeg har endelig tatt turen til Shappa. Har jeg alltid det samme, da, men...
se hva hadde jeg. Jeg tror jeg skal kjøpe et par av de, for de var ikke veldig kjekke. Også et par av de. Også kjøper jeg en 5 stykker av de. Jeg vil se om jeg får noen nye figurer. Han er jeg ikke. Han er jeg fra før. Det er 3 Donkey Kongen jeg får, tror jeg. Diddy Kong, nice. 4. Donkey Kongen jeg får. En av de baboons, ja. Alright. Noe må jeg bruke de der gullmyntene mine på. Se, for da har vi et par nye ting her. Extras, vi hadde noe images som vi har lukket, for vi fikk noe pusle. Ja, veldig kult artwork i det spillet da, det skal de ha. Musikk har vi ikke unlagt noe mer, jeg tenkte på figurer. Da fikk vi Diddy Kong også. Pretty nice, jeg har sikkert 4 Donkey Konger nå. Jeg mangler 6 stykker her på Kong Familyen. Bossene, da fant jeg den, det var de 3 vi møtte andre bossen vel, eller 3 bossen eller noe. Så var det Snowmads, de finne i spillet, ja, da var det han etter meg, Wallbrick. Ja, kult. Alright, neste level. Det er Sea Stack Attack. Sea Stack Attack. Oh-ho! Thank you. I'll take that. Here you go. Ok, nei, jeg ble ikke veldig til å sprenge det som var under det her, men det skjedde ikke. Så er det egentlig her. Ja, det, du kan ikke sprenge den. Det er greit. Så må jeg låne den. Thank you. Det er kanskje en TO, jeg vet ikke. Nei, det går bra. Det går så bra. Au, au! Bra at ikke jeg falt ned, da. Da tror jeg ikke jeg hadde klart å komme opp igjen. Ja, det var et eller annet her oppe. Jeg klarer å sense litt de der hemmelige rommene, altså. Det er very good, og den her er ny. Her kan jeg bare spamme. Og oh, damn, det går fortere. Holy shit, det går fortere. Det var litt kult, men jeg visste ikke at de bananene litt kom til å gå fortere. Det gjorde det definitivt vanskeligere, da. Jesus, ok.